Det er ikke noe på at den har bare den ene bua der, og den har jo et lite lager her også. Her har vi en kuriositet. Det er en 57 Sunda-kombinett, bygd på Raufoss. Det er ikke en Raufoss-moped, men den da er bygd på Sunda i Norge på Raufoss. Ja. Så det er mye norsk historie i denne her. Norsk motorhistorie der, altså? Det er liksom tre, dette er før Raufoss-mopeden kom i produksjon, så skulle vi sammen dette. Ja. Jeg hadde to. Martin overtok den ene. Den er oppe og går. Den går opp i rollelag nå. Ja. Så den, så jeg beholdt den det var mest mangler med, og den sang seg en del.